Det er ikke langt fra den greske turistøya Korfu i Adriaterhavet til kysten av Albania. Til det lukkede landet som har brutt med alle tidligere allierte og stukket ut sin egen kurs. Det har vært tungt å dyrke opp det kuperte landskapet. Redskapene har vært og er fortsatt primitive. Og Albania er åpenbart tilbakestående på mange felt. Tilsynelatende har tiden stått stille i Albania, Europas fattigste land. Isolert fra omverdenen, også fra naturens side, ligger landsbyen i dag som for mange tiår tilbake. Her nær grensen til Hellas har det ikke vært utlendinger siden krigen, fikk vi fortalt. De som bor her tilhører landets greskspråklige minoritet, men de hevder selv at de først og fremst er albanere. I denne marxist-leninistiske staten holdes mange tradisjoner levende. Folkedansen blomstrer, landsbyene konkurrerer seg imellom, finalen går til slutt i hovedstaden Tirana. Men om mangt virker uforandret, så er det bare på overflaten. Albania har gjennomgått en unik revolusjon. Før siste verdenskrig ble 7 av 10 albanere regnet som muslimer. De mange moskeene viser fortsatt godt igjen i bymiljøene. Men religionsutøvelse er ikke lenger tillatt. Moskeene er omgjort til museer eller til butikker. Det som før var kirker, har også andre funksjoner. Offisielt finnes det ikke lenger kristne albanere. Her er Gud ekskludert. Albania er verdens eneste rendyrkede ateistiske stat. Også rundt kirkebyggene foregår det sportslige aktiviteter. Og det synes som om Albanias antireligiøse ateistiske politikk har bred og ekte oppslutning blant folk flest, ikke bare blant ungdommen. Oppslutningen om forsvarspolitikken virker også ekte. Konkurranseskyting er blitt landets nasjonalsport. Ikke minst er interessen for skyting blant ungdommen stor. Sporti I qitjes më pëlqen shumë, edhe është një sport që është I lidhur me traditën e popullit tonë. Gjithmonë populli ynë fjalë ka luftuar dhe është dalluar në këtë drejtim. Dhe mua më pëlqen shumë ky lloj sporti. Vi alle soldater, er parolen I Albania. Det sies da også at flertallet av folket vil ha våpen I hånd bare noen timer etter en eventuell mobilisering. Og de som vokser opp har fått innprentet. Vær forberedt på forsvarskrig. Men arbeid rolig og målbevisst som om krigen aldri kommer. Det albanske samfunnet er gjennompolitisert på alle trinn. I undervisningen finnes det overalt propaganda for marxist-leninismen. Studenter får lov til å lese noen klassiske utenlandske forfattere på originalspråket, men nesten samtlige bokverk blir stemplet som borgerlige eller som revisjonistiske. Pantomime is to language what marmalade according to the level on the pot is to butter. The Diary of a Pilgrimage.
Ved siden av teoretisk undervisning må elevene også lære seg å arbeide i industri eller jordbruk. Så vel skoleelever som lærere og andre intellektuelle må delta i grøftegraving eller i annet tungt arbeid 1 måneds tid hvert år. Uansett hva man måtte mene om systemet, Albania har etter krigen vært sentrum for et eksperiment det ikke finnes maken til. Før var 8 av 10 personer analfabeter. De aller fleste kan nå lese og skrive. Før var det stor forskjell på fattig og rik. I dag er det bare de eldste som kan huske det. Men når mange selv ser at landet har hatt stor framgang, så vet folk lite om velstandsveksten andre steder. Den kommende generasjon vil sannsynligvis heller ikke få vite det. For et gjennomgående trekk i skoleringen er at Albania har funnet den rette samfunnsmodellen. Hovedstaden Tirana bærer preg av at tidsmaskinen i vestlig forstand er skrudd tilbake. Det finnes få biler, for privatbilisme er forbudt i Albania. Folk bruker bena. Ut på ettermiddagen yrer gatene av liv. Det er ingen køer utenfor butikken i Tirana. Heller ingen mangel på nødvendige varer. De albanske kundene betaler i dag samme pris for det de kjøper som de gjorde for 10 år siden. Albania har ingen inflasjon, ingen prisstigning. Men vareutvalget er forholdsvis begrenset. Det legger man da heller ikke skjul på, selv om albanerne også gjerne vil vise at utvalget øker for hvert år som går. Det er offisiell politikk at også importvarene skal koste det samme som før, selv om prisene har gått opp i utlandet. Det er yrkesbefolkningens produksjonsevne som for en stor del bestemmer velstandsveksten i landet. Produktiviteten i Albania er fortsatt lav, og mye skyldes at maskinparken er gammel. Men albanerne arbeider hardt for liten betaling. Industrien er derfor konkurransedyktig på flere felt. Det er også god etterspørsel etter visse albanske produkter. Den albanske industriarbeider vet også at det er etterspørsel og arbeidsinnsats som gir resultater i vides forstand. Og eksporten, spesielt til andre østeuropeiske land, har økt de siste årene. Mye av Albanias industri er bygget opp med støtte fra Sovjet og fra Kina, land som Albania tidligere sto nær. Men etter bruddene har albanerne måttet klare seg på egen hånd. I dag lager de til og med reservedeler til tidligere innkjøpte sovjetisk og kinesisk utstyr. På arbeidsplassene var folk villige til å gi sitt syn på albanske samfunnsspørsmål. Men det var ofte de samme frasene som gikk igjen og igjen. For eksempel spørsmål om retten til selvbestemt abort ble besvart slik. Ka mendim që nuk është, domethënë, e drejtë parimore që gruaja të dëshirojë për abort. Pasi partia gjithmonë ka theksuar që fëmia përkundrazi është, domethënë, brezi i ri që do të marrë stafetën në dorë, do ta çojë më tej revolucionin, socializmin dhe deri në ndërtimin e komunizmit. Prandaj asnjë grua dhe asnjë femër në Shqipëri, duke patur bustull mësimet e partisë, nuk besoj që të ketë në mendim për abort dhe dëshirë. Det er først og fremst produksjonsvekst og neste 5-årsplan som opptar folk. Det var i alle fall inntrykket vi fikk. Albanerne satser nå fullt ut på egne krefter. Folk vi møtte virket oppriktig fornøyd med utviklingen, selv om arbeidsdagene er lange. Boligstandarden er fortsatt lav mange steder. Men det er også synlig framgang. Staten eier alle bygg, og hver familie betaler husleie. Den tilsvarer 1 dagsverk i måneden.
De voksne i familien Osmani på snart 4 arbeider vanligvis sammen på statsbruket, begge med samme lønn. De bor i en toromsleilighet og representerer på et vis gjennomsnittsfamilien i Albania. Mens Sana er høygravid får hun 80% av normal lønn. Samtidig betaler staten ekstra tilskudd ved fødsel, og da skal det bli fest. I fritiden samles albanerne ofte i festlig lag. Det er ingenting i veien med albansk livsglede. Her er det sammenkomst på et av de mange statshotellene som er nylig bygget. Representanter fra en tekstilfabrikk besøker kolleger i en annen by. Påskjønnelse for god innsats. Det finnes for øvrig flere spesielle hoteller for innkvartering av feriegjester. Men den jevne albaner kan derimot ikke reise på ferie til utlandet. Ka mundësi si inxhiniere ose si në industri që punojmë, mund të shkojmë për specializim, të specializohemi jashtë, për të vizituar në një vend. At Albania trenger ekspertise erkjenner myndighetene. Det virker også som om landet i større grad enn tidligere ønsker å utveksle erfaringer med vestlige land. Albania har betydelige oljeforekomster. Men oljen er tung, og mange steder bærer produksjonsfeltene preg av slitasje og forfall. Oljeproduksjonen skal være på rundt 2 millioner tonn per år, og det er langt mindre enn bare for få år tilbake. Enkelte hevder at produksjonsbrønnene snart er tomme, men offisielle talsmenn sier at Albania bare ønsker å utnytte ressursene over lengre tid. For et Albania uten olje er atskillig dårligere stilt enn et Albania med. Spekulasjonen om landets framtid er likevel ikke først og fremst knyttet til mineralene. Folk tenker mer på hvem som skal følge etter den 73 år gamle Enver Hoxha, landets folkehelt og sjefsideolog. I snart 40 år har Hoxha vært Albanias dominerende leder. På mange måter representerer han en mystisk inkarnasjon av Albania, Europas sosialistiske fyrtårn. Offisielt er Hoxha førstesekretær i politbyrået. Fiender kaller ham verdens lengst fungerende diktator, en kaldblodig maktelsker. I dagens Albania virker han derimot meget populær. Enver Hoxha er neppe like populær blant hans politiske motstandere som ikke får adgang hit. Festivitasen virker da også for noen litt underlig. Hoxha har nemlig sterkt kritisert persondyrkingen i andre kommunistland. En albansk talsmann kommenterer det slik. Ne qëndrimi I partisë tonë dhe vetë I shokut e nder ka qenë dhe është kundër kultit të individit dhe për këtë neve kemi dokumentacione të shumta ku është folur në gjitha kongreset, mbledhjet e rëndësishme, dokumentat e partisë së gjithave. Por nuk duhet ngatruar çështja e kultit me dashurinë që ka populli për udhëheqësin e tij. Gjennom tolk spurte vi om det er delte meninger om Hoxha I Albania. Hva skjer med opposisjonen? Blir motstanderne automatisk sendt til konsentrasjonsleirer? Er det riktig at 40 000 albanier er politiske fanger? Talsmannen svarte slik. Dhe kam shetitur edhe kohët e fundit me gazetarë të huaj Shqipërinë, domethënë. Po mund të kenë pa, mund të kemi në një kamp pune diku për të punohet. Po 40.000, diçka të thotë në Shqipëri 40.000. Kjo është një shifër jashtëzakonisht e He's quite impressed, by the number because he knows the Albanians so and so, and to be 40,000 it's quite fantastic that even imagine can accept it. I'm asking for the figures. Give me estimated figures. Jo, unë numër nuk e di. Po kjo është një shifër që He's not able to give any figure, because he
he's not able now. Është një gjë krejt fantastike, absolutisht. It's quite a fantastic number that. Ka një gjëra shumë. Mirë, juve mund të We're ready for a real one. Mirë thot, kjo është fantastik, thot, po cili është i vërteti? Po kur diun? Jo, unë nuk e di, s'mund t'jap një shifër, sepse duhet ta kem marrë këtë shifër. He doesn't know. He doesn't know. Po, në qoftë se unë jam vandalik këtu edhe di Shqipërinë, e bëj krahasimet, e bëj gjithçka kështu që është një gjë më duket kaq fantastike sa që është kaq larg realitetit sa që nuk di se nga se ka dalë dhe pse ka dalë kjo shifër. Offentlig kritikk er åpenlys i dagens Albania. Systemet med veggaviser fungerer godt. Oppslagene varierer fra kritikk mot at byens fotballag spiller dårlig, til mer seriøse anklager mot navngitte personer. Til daglig er det likevel ikke misnøyen som dominerer husveggene. Men denne sangens refreng bør likevel neppe tas helt bokstavelig. Men glade toner er ikke nok til å glemme de mørke sider av den albanske hverdag. De sider besøkende eller den jevne albaner normalt ikke får se.